Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til hytta. Yes, i dag så er jeg på hytta. Det er vinterferie, det er strålende vær, og jeg lager en vlogg. Du ser jo det. Uansett, denne vloggen blir bittelitt annerledes, fordi i går var jeg på slalom. I dag skal jeg på langrenn faktisk stå. Ja, det var kjekt der. I dag så skal jeg på langrenn. Vi skal faktisk stå på langrenn 2 mil, tror jeg det var. Det var i hvert fall ned til Lillehammer. Og måten jeg har satt opp denne vloggen er at det er en, på en måte en sånn, jeg har lært i norsk at det heter parallellhandling. Det betyr at vi kan switche litt fram og tilbake fra hvordan det var i går og hvordan det er i dag. Så men i dag så gleder jeg meg til å stå på langrenn. Blir veldig mye nedover, har jeg hørt. Og så er det jo strålende vær. Ja, vi får egentlig bare starte fra når jeg sto opp denne morgenen. Hva faen? Fuck deg! Hva faen vil du? Støgging! Julius! Ok, folkens, så da har vi allerede gått litt på langrenn her. Hvordan er føret på? Ja, det er ganske trått føre. Vi smører blått. Det er ca. 10 minus, og vi har gått 1 kilometer, og vi har da 16 kilometer igjen til Lillehammer. Ja. Og der venter det noe godt leskende. Det blir deilig. Vørterøl til barna, og bayer til meg. Ja, supert, men jeg er litt sånn nysgjerrig på hvordan går det med deg i slalombakken, Herman? Ja, folkens, vi er på vei ut i slalombakken. Været er helt nydelig. Er du klar, Julius? Ja. Er du klar? Ja, for dere som følte på min forrige vlogg fra Hafjell, så vet dere nå at vi er i den delen av det å komme inn til bakken, der vi bare må gå. Heldigvis var ikke denne delen lenge, og vi kan gjøre det enda kjappere for du som sitter og ser på nå. Følg med nå! Julius, du må kjøpe deg kort nå. Yes. Og så blir det veldig gøy. Og vi skal stå i bakken og møte noen kompiser. Ok, folkens. Så da sitter jeg her i heisen med selveste Petty. Halla. Vi skal nå... Skal vi kjøre Main Park, eller skal vi gå for noen skogsløyper, eller hva? Går vi for? Nei, vi får vel gå for Main Park. Main Park? Det ble heftig. Nå må vi nesten ta av greiene her. Skal vi nå gjerne få på hjelmen. You got me waiting, my desire.
Jeg har sunt på deg 3 ganger i årets fjernsyn på Gud. Åh, takker kompis, takker. Hei, bro. Vet dere faen fin vei videre? Ha det. Gjør du? Ja, fy f***. Ser du sporene der? Falt du? Nei, jeg klarte heldigvis å komme opp. Å, fy, det gata er skjelver i foten, mann. Her da? Den skjelver, mann. Hei, hva er det? Tusen hjertelig takk. Takk, kompis. Herlig. Ok, folkens, så det gikk sånn halvveis bra. Jeg feilet litt på det andre hoppet. Men ikke greit, nå skal vi ta det neste siste, og så er det ett til. I leave what's left of last night behind. Jeg fikk ikke presentert deg i sted, men hva heter du? Jeg heter Kristoffer. Kristoffer, hvem er du? Jeg er en gutt. Du er en gutt? Herlig. Ja, og så er det broren til Petter, som dere så i sted. Og nå står vi egentlig bare i kø og venter på boller, så det blir deilig. Følg med nå. Chill, chill, chill. Så nå skal vi bare chille med litt bolle, og nå lurer jeg litt på, Herman, hvordan går det på ski? Ja, det går bra. Det går bra, Eli. Det går bra. Herlig. Hvilken vei på? Lightning strikes by my window. It's my... Faen. Jeg er gærlig. Just ride in the morning. Så nå tror jeg vi begynner å nærme oss Lillehammer her. Jeg står nå alene siden jeg kjørte ned hele bakken, og vi hadde litt mellomrom mellom hverandre, og da plutselig har jeg kommet ganske langt foran de andre. Men nå så kjenner jeg det skal bli dritdeilig å få seg ned og spise noe å drikke. Jeg fikk meg en liten slurk i sted. Hallo! Halla, folkens! Det er meg! Halla! Halla! Se håret ditt! Se håret ditt! Ja! Halla, folkens! Skal du ha? Du har skikkelig morsom! Tusen hjertelig takk! Jeg skal abonnere på deg når jeg kommer! Ah, takkig! Takkig! Hashtag ballhår! Oh yeah! So you don't know what you're doing, and the walls are closing in. Oh. Just remember where we're going, and remember where we've been. Oh,
Folkens, det som skjer nå er at stoleisene, de går ikke oppover, de går nedover. Åh, vi er tilbake, gutta! Nei, det er stoppa. Den stoppa. Jeg så gøy å bli litt sippa ned med sånn zipline her nå. En sånn helikopter kommer etter oss. Så ille da, siden vi kommer til. Nei, det er stoppa! Hva skjer? Gutta, nå blir det frozen tur. Ok, nå, hvis den stopper opp en gang til, hvem vedder 1000 kroner? Stopp! Tror du det er en tulling som har liksom trykket på stopp-knappen? I will remind you that it's not, and the world will dance around us. They wanna know what we've got. Gutta, hvordan har du vært på ski i dag? Helt jævlig. Hva med deg, Petter? Nei, jeg synes det var bra. Hei, hei! Vi er kommet frem til Lillehammer! Hei, hei! Med ski på beina! Og det skal feires! Halleluja! Og Lillehammer er en utrolig fin og liten by. Men nå går vi forbi noe som ikke er så fint, som skjedde for litt siden i byen her. Så det er jo ganske kjipt, men ellers er dette en utrolig fin by. Eller hva? Hvordan gikk det, Julius? Det gikk veldig bra. Gikk veldig bra? Hva er det mye nedover på slutten her? Ja, veldig. Ja, det var chill. Er du klar for burger, eller hva går det for? Jeg tror jeg går på burger. Ja, chill. Yes, så vi bare går inn i. Chill, Julius. Ok, så da var jeg ferdig med å redigere denne vloggen, hvor jeg hadde 5 timer råmateriale og gjorde det ned til nå rundt 13 minutter. Jeg må snakke kjapt. Noen av dere ser sikkert nå at jeg har fått meg en nytt kamera. En ting jeg må lære meg er at noen ganger ser den veien, fordi det er sånn screen der. Men veldig kult å ha et nytt kamera. Ser veldig bra ut det jeg har prøvefilmet. Og siden dette ble en av mine lengre videoer, vil jeg gjerne takke deg for at du så gjennom hele videoen. Tusen hjertelig takk. Du er en ekte supporter. Jeg setter dritstor pris på akkurat deg. Ja, du greide å se gjennom hele vloggen. Hvis du bare har skippet til slutten, så anbefaler jeg deg å se gjennom en hel vlogg. Uansett, hvis du synes dette var en bra video, legg inn en like, legg inn en kommentar om hva du synes om videoen. Gjerne abonner, fordi vi er tilbake neste tirsdag og fredag klokken 15:00. Ok, ha det bra.